Og velkommen til ny justprat, nummer 15 i rekken. Ja, velkommen. I dag så skal vi snakke litt om reglene for årsmøte og generalforsamling. Og i vår, under den verste koronanedstengningen, så fikk vi jo midlertidige regler med mulighet til å avholde årsmøte og generalforsamling uten fysisk møte. Og man fikk også anledning til å kommunisere digitalt med beboerne uten at man hadde innhentet samtykke på forhånd. Og denne forskriften ble forlenget og varte faktisk helt fram til 1. november. Og mange benyttet seg av muligheten. Og i disse dager så har Kommunal- og moderniseringsdepartementet sendt på høring nye permanente regler med høringsfrist den 26. november. Så det skal vi snakke om i dag. Hva skjer nå? Ja, og hva er status? Altså, realiteten her er jo, som Line sier, at vi har nærmest gått i en liten sirkel fra midlertidige regler til nå å gå tilbake til de gamle reglene og fått nå på høring permanente regler. Og hva gjør man da i mellomtiden er jo det vi skal se på. For det kan jo være behov for årsmøte og generalforsamling også i perioden nå, frem til vi får de nye permanente reglene. Og det vil jeg også da si, altså 1. november, det har jo vært, så vi er nå ute i den perioden hvor vi ikke har regler. Og vi har jo fått en del henvendelser fra boligselskaper som ønsker å avholde digitale møter, og vi har derfor spurt departementet om de kommer til å slippe opp for noen nye midlertidige regler nå mens vi venter på de nye. Kanskje særlig nå når vi har fått nedstengning nummer to. I hvert fall i mange deler av landet. Men da sier departementet at det har de ikke planer om umiddelbart. De vil heller skynde seg og få på plass de permanente reglene. Det er tilbakemeldingen så langt da. Ja, og det som blir viktig for oss å snakke om i dag da, er hva er våre råd til dere som boligbyggelag og boligselskaper. Hvordan kan dere da avholde generalforsamlinger og årsmøter, og er det egentlig nødvendig? Det er vel litt også det vi vil ha som tema i dag. Ja, og når er det så behov for det, å ha et ekstraordinært møte? Det er jo sånn at man av og til trenger et vedtak fra årsmøte eller generalforsamlinger for at beslutningen skal være gyldig. Altså det ligger utenfor styrets fullmakt å ta avgjørelse i saken. Og det er jo strengt tatt ganske sjelden, for styret har vide fullmakter. De kan fatte alle avgjørelser som ikke gjennom lov, vedtekter eller tidligere vedtak for generalforsamlingen og årsmøtet er lagt til andre organer. Nettopp. Men Line, altså, en ting er jo hva man formelt sett har kompetanse og lov til å gjøre. En annen ting er kanskje noen ganger også hva som er klokt å gjøre. Jeg tenker da litt på det vi skal komme inn på, for eksempel store rehabiliteringsprosjekter, hvor vi vet at det er utrolig viktig å få med alle beboerne, få jobbet frem et forslag over tid for å få konsensus på nettopp det prosjektet man skal gjennomføre. Og vi vet jo også at det noen ganger anbefaler at det holdes møter, årsmøter og generalforsamlinger uten at det kanskje strengt tatt også er nødvendig. Fordi at det er litt greit for styret å ha backing rett og slett fra beboerne på de avgjørelsene og de beslutningene de tar. Og det føles kanskje litt tryggere for styret også. Og det er jo litt vanskelig nå da, så man ikke kan ha digitale møter. Ja, eller kan man egentlig ha digitale møter? Ja, altså du er inne på noe der. Altså, det som vi ikke har krav om i loven skal være fysiske møter, det er jo disse møtene som fatter formelle vedtak i årsmøte eller generalforsamling. Men det er jo som du sier, når man skal jobbe frem et slikt vedtak, så trenger man kanskje en del møter på veien til det store vedtaket. Møter hvor man informerer om hvilke planer man har, hvilke alternativer som ligger der, hvor mye det kommer til å koste, hvordan det skal finansieres. Og denne typen informasjonsmøter kan man jo finne forskjellige måter å gjennomføre på. Mm. Det er ikke noe i veien for at man nå for eksempel innkaller til et møte i Zoom
og inviterer prosjektlederen man har leid inn fra boligbyggelag for eksempel til å komme og forklare litt bare om bakgrunnen, mer som et frivillig møte da. Ja. Men vi skal også nevne for dere da, de OBS-tilfellene, nemlig der man faktisk må ha 2/3 flertall, sånn at man ikke rett og slett går feil og trommer i et styreansvar faktisk. Ja. Og et av de tilfellene, ja, et av de tilfellene er jo for eksempel borettslaget når de skal ta opp lån. Ja, du falt litt ut der, men jeg kan jo gjenta. Det er viktig. For borettslag så er det en særregel i paragraf 8-9. Hvis borettslaget vil ta opp lån og sikre dette med sikkerhet foran innskuddene, så er det et krav om at generalforsamlingen vedtar det. Ja. Da vil du ikke få tatt opp lånet hvis ikke du har det vedtaket. Og spørsmålet er jo om det kommer akutt, da. Om det blir veldig hast å få på plass det vedtaket. Nemlig, også, ja. Og så er det jo tilfelle gjerne sånn at for å helt tatt få et lån, så vil banken også sikre seg at man da har et generalforsamlingsvedtak, selv om det kanskje formelt sett ikke er helt strengt tatt nødvendig. Ja, det er faktisk en del banker som krever det, og det kan man vel kanskje protestere på da, i disse tider, hvis det er veldig viktig å få lån, og det ikke skal ha sikkerhet foran innskuddene. Mm. Kan man ha spørsmål om det? Vi kan se på litt andre tilfeller. Det er jo nok så likelydende regler her i forhold til borettslag og eierseksjonssameier når man trenger 2/3 flertall. Der har vi jo bestemmelsene i eierseksjonslovens paragraf 49 og borettslagslovens 8-9. Kan du bare si litt kort om det, Line? Ja, altså det går jo på endringer av bygningsmassen eller av bruk av grunnen som går utover vanlig forvaltning, som det heter. Det er også noe som ikke er innenfor det man vanligvis driver med. Det typiske er jo at man skal bygge ut. Kanskje man skal bygge nye balkonger til alle. Eller kanskje man skal lage nytt inngangsparti. Altså det er noe nytt da, noe som ikke er vedlikeholdt. Nettopp. Og det er jo en gang slik at nå er vi allerede gått inn i november, og vi tror vi får nye regler til å avholde digitale årsmøter allerede på våren. Ikke sant? Sånn at strengt tatt så er det vel ikke så veldig behov for nye regler akkurat nå på dette Nei. Området. Det er i hvert fall kanskje ikke så stort behov for å få avholdt, fatte et vedtak om det akkurat nå. Må man fatte det vedtaket akkurat nå i november-desember for å gjennomføre utbyggingen? Kanskje er det greit å utsette det til neste år. Ellers skal vi jo se på om det er faktisk mulig å avholde fysiske møter. Det skal vi jo absolutt holde åpent at det kan være hvis det er hast, at man da bruker fysisk møte i stedet. Et annet tilfelle hvor det er nødvendig med 2/3 flertall er jo utvidelse av bruksenheter og endring av formål. Og i borettslag så er det jo dette med utvidelse av antall andeler. Men er det noe som normalt har hastverk? Det er jo veldig sjelden at det haster veldig med å få gjennomført det, for det er jo gjerne litt lange prosesser som går. Om man skal kanskje kjøpe noe nytt areal, eller man skal bygge noe, eller... Ja, det er ting som ikke skjer sånn over natten, så det er sjelden bråhast. Men noe som kan skje over natten, det er faktisk at man får et mistillitsforslag overfor styret. Og hva gjør vi med det nå? Nei, altså det kan jo være hast. Altså, kanskje er det en styreleder som ifølge flertallet i boligselskapet går helt av hengslene, og det er viktig å få fjernet vedkommende. Og da... er det jo naturlig at man fremmer et krav om en ekstraordinært møte, så man kan få behandlet det. Et annet spørsmål, typetilfelle, er jo også dette med domstolen og tvistesaker. Det har vi jo behandlet i vår prat tidligere, og det vi har da formidlet ganske kort, det er jo at man som styrer i boligselskapet både kan motta og sende som utgangspunkt da, stevning til å motta prosessdokumenter fra retten og ha fullmakt til å representere boligselskapet. Ja.
Men dette kan jo være noen ganger litt komplisert, og det til tider også helt nødvendig og behov for å innkalle til årsmøte og generalforsamling. Hvordan skulle vi håndtere det nå, og i hvilke tilfeller det mest viktig? Altså, det som gjelder med saksanlegg at det noen ganger så ønsker man å avbryte frister, og det jo typisk da hvor man står i risiko for at kravet man har skal bli foreldet, og da det viktig at man får fremsatt kravet nå. Men det har styret anledning til å gjøre, og trenger ikke å spørre årsmøte eller generalforsamling. Jeg fikk et spørsmål om det fra noen her i går faktisk, hvor de mente at de måtte ha et ekstraordinært møte nå, fordi de skulle beslutte om de skulle gå til sak for å unngå foreldelse. Men det, da kan man slappe helt av, det kan styret bare gjøre. Og det egentlig styrets oppgave også, å sørge for det. Mm. Problemstilling kan kanskje settes litt grann på spissen hvis styret i boligselskapet har ønske om å gå til domstolen med en sak som egentlig omfatter forhold som vi nettopp har vært inne på, og som egentlig trenger 2/3 flertall. Ja, og andre årsaker, ikke sant? Ja, det helt andre årsaker. Mm. Så prinsippet jo da at styret har fullmakt, men spørsmålet om de da går egentlig utover sine fullmakter ved å foreta seg noe overfor domstolen da. Så dette heller ikke noe som vi veldig bekymret for egentlig, da kan vi vel si at det hastverk eller som vi ikke kan få løst nå i de få månedene frem til vi får ny lov. Mm. Men hva det så som skal til da, når man, altså hva det reglene går ut på? Ja, der har vi jo likelydende bestemmelser i eierseksjonslovens 42 og borettslagslovens 75. Jeg kan jo bare lese fra eierseksjonsloven. Ekstraordinært årsmøte skal holdes når styret finner det nødvendig, eller når minst to seksjonseiere, som til sammen har minst 10% av stemmene, krever det, og samtidig oppgjør hvilke saker de ønsker behandlet. Mm. Det jo akkurat her, som vi ser, to ulike varianter som aktuelle. Ja, og det jo sånn at vi ser jo her at styret, de kan jo bestemme dette ganske fritt. Mens for beboerne så gjelder det noen mer kvalifikasjonskrav, for å kalle det det. Og der må man være minst to eiere, og de to eierne, eller flere da, som man ofte må til sammen utgjøre minst 10% av stemmene i boligselskapet. Ja. Og så kan vi jo nevne i tillegg at revisor også kan kreve et ekstraordinært møte hvis det skulle dukke opp økonomiske og regnskapsmessige problemer da, i boligselskapet. Ja. Men det jo også slik at det må kalles inn til et møte, og har styret da plikt til å innkalle til et møte hvis vilkårene oppfylt? Ja, det har styret. Det som ofte skjer jo at styret får en henvendelse fra en beboergruppe, og da, den kan jo se ut, den kan for alt være skrevet på en liten serviett, ikke sant? Det bare vil ha denne opp. Og det faktisk ikke noe særlig krav til akkurat hvordan det kravet ser ut. Man skal bare redegjøre for hvilke saker man ønsker skal tas opp. Det ikke spesielt strengt. Men det som strengt, det jo kravene til innkallingen som skal gå ut til de andre. Her gjelder de vanlige reglene som gjelder for innkallingen til ordinære møter. Men det som blir veldig viktig å vurdere for styret, det jo hvordan de skal innkalle. Da. Fordi at vi vet jo at nå i koronatider så må man jo faktisk forholde seg til de reglene vi nå har for smittevern. Og spørsmålet det praktisk mulig å holde fysiske møter nå, og hvordan egentlig reglene? Disse reglene endrer seg jo stadig, det ikke lett å forholde seg til, men innkallingen må jo, som du sier, være korrekt. Og som vi nå skal se på, så det fullt mulig også å holde fysiske møter nå frem til ny lov kommer på plass. Ja, det som vi kan huske på her da, i forhold til det med rimelig tid, så altså koronasituasjonen og de kravene som gjelder for å overholde smittevernreglene, kan jo innebære at den rimelige tiden må strekkes på. Ja. Det kanskje ikke så lett å få et tilstrekkelig stort lokale. Det kanskje ikke så lett å få sendt ut invitasjon til alle. Men hvis jeg skal gå litt inn på
rammene da, for møtene nå, da det jo sånn at det ikke adgang til å ha digitale møter. Dessverre så det sånn. Jeg har fått et spørsmål om man kan innhente fullmakt fra alle, altså hvis alle samtykker da, det lov da, men nei, det faktisk ikke det, fordi lovens krav at det skal være et fysisk møte. Nei, det må rett og slett forholde seg til. Det nasjonale og lokale regler fra helsemyndighetene, slik de fastsatt akkurat nå. Mm. Og da kan vi jo si at, litt kort om de da, så det slik at inndørs så kan man ha et offentlig arrangement, for dette blir jo et offentlig arrangement, uten fastmonterte seter på maksimalt 50 deltakere. Mm. Og det jo typisk, altså et offentlig sted vil også være et møtelokale hvor allmennheten har tilgang. Så det mulig da å delta med 50 stykker, og du kan jo tenke deg i et lag med 80 andelseiere for eksempel, så det ganske sannsynlig at det ikke pleier å møte flere enn 50. Nettopp. Men styret vil jo da måtte leie et større lokale med fastmonterte seter hvis de trenger mer enn 50 til stede. Mm. Fordi det faktisk anledning til å holde et møte på offentlig sted med inntil 200 deltakere hvis du bare har fastmonterte seter. Mm. Så det jo mulig, og da det jo da en god del krav til hvordan det møtet skal avholdes, altså helsemessige krav da. Som vi skal komme litt nærmere inn på. Vi kan jo, før det så kan vi jo nevne også utendørs, så det jo ganske fritt. Ja, faktisk. Hvis det fastmonterte seter, så det faktisk satt opp til 600 deltakere, så man kan jo faktisk tenke seg at man leier seg inn på en stadion eller et utendørs amfi da. Eller som du foreslo, Laila, så kan man jo kanskje prøve seg med balkongmøte. Det ikke fastmonterte da, men det jo allikevel utendørs da. Ja da. Det poenget i hvert fall at det muligheter og hvis avstandsreglene endrer seg også litt grann, men hvis det skal inndørs, så er et mål her på 1 meter fra skulder til skulder. Mm, ja. Det en god del ting å huske på. Altså, det skal være lett å vaske hendene, man skal kunne rengjøre hendene både når man kommer og underveis. Man skal ha en ansvarlig arrangør, man skal ha navn og kontaktinformasjon til alle som til stede. Men dette jo regler som nå de fleste kjenner godt til, for dette gjelder jo på alle områder av livet vårt nå. Ja, det sånn hverdagen blitt. Ja. Men Line, før vi kommer til våren, så ønsker vi også å være litt forberedt på hva som kanskje kommer. Vi vet jo at det nå sendes en høring den 26. november på den permanente lovgivningen, og man har jobbet med dette over lang, lang tid. Hva det som har kommet av forslag nå etter forrige høringsrunde? Ja, altså det helt viktig at dette var på høring en runde tidligere. Kom jo på høring allerede i slutten av april. Og da var det satt en veldig kort høringsfrist på bare 8 dager, noe de fikk sterk kritikk for. Men departementet unnskyldte seg med da at det var på grunn av koronapandemien, og de ville få på plass disse permanente reglene så fort som mulig. Og det kan man jo si var i utgangspunktet gode intensjoner fra departementet, men det var kanskje litt for raskt. Det var i hvert fall for raskt til hva vi brukerne synes var greit. Mm. Det som man også avdekket var at det var behov for bedre utredning av reglene om personvern og ivaretakelse av disse gjennom reglene. Altså alt dette med digitale medier stiller helt andre krav til bruk av opplysning. Man samler inn opplysninger og samler det på nettet, og som gjør at risiko for spredning og misbruk er betydelig større enn hvis man bare har manuell innsamling og lagring av opplysningene. Ja, og det kan du si, det vel egentlig i praksis også sånn vi opplever det hos NBBL, for vi har hatt ganske mange spørsmål knyttet til det tekniske gjennomføringen av digitale møter. Det klart, man tester og prøver ut litt ulike varianter, og det må man forvente at det akseptabelt i en krisesituasjon nærmest som vi har vært i nå. Men det klart at
vi har forståelse for at departementet trengte å se nærmere på personvernreglene også. Ja, det var nok lurt. Ja. Det som hovedtrekkene da, i det nye forslaget er jo da selvfølgelig at man skal kunne avholde møtene uten fysisk møte. Det kommer også tilsvarende regler for styremøte, ikke bare for årsmøte eller generalforsamling. Man fjerner kravet om forhåndssamtykke til å kommunisere digitalt med beboerne. Og dette er jo allerede prøvet ut da, gjennom den midlertidige fasen. Ja, det var veldig bra. Ja, og man likestiller elektronisk signatur med skriftlig signatur, og det gjelder jo da for protokoller som skal ha signatur. Og til slutt så har de stilt krav til utarbeidelse og oppbevaring av dokumenter. Og det vet vi jo fra den gamle manuelle verden at arkivering har ikke alltid vært styrenes beste side. Ja, egentlig så har det jo kommet opp veldig mange gode innspill i forrige høringsrunde som de har bygget på. Og vi har jo sett fra den praksis som har nå vært ute i boligbyggelagene. Og da har vi jo særlig OBOS da, gjort gode registreringer på tall som gjør at folk blir jo bare enda mer aktive i forhold til borettslaget sitt og sameiet sitt. Så... Er det noe i diskusjonen hos departementet som du tenker er nytt, som ikke har kommet frem tidligere? Nei, det er det ikke. Det er ikke så mye nytt. Men det som departementet anerkjenner, da, de som har fulgt med på denne prosessen, har jo lagt merke til at det har vært hevet noen kritiske røster til digitaliseringsprosessen, og til at folk ikke vil klare å følge med på prosessen, at man ikke har tilgang på det samme digitale utstyret, og at man er redd for at styret skal bruke denne muligheten til å dreie beslutningen i sin retning, da. Altså hindre demokratiet. Og det anerkjenner departementet at det har vært noen diskusjoner, og de anerkjenner også at de fysiske møtene gir kanskje bedre og mer reelle og umiddelbare diskusjoner, fordi at du får det ansikt til ansikt, og med en gang får du svar, mens du på en digital løsning skriver et svar, og så må du vente en dag, så kommer det et svar til deg. Og så kan dette gå litt frem og tilbake. Det er også sånn at disse fysiske møtene bidrar kanskje til bedre bomiljø. Men, ja, det kan man jo egentlig diskutere litt grann, da. Det er jo mange som sier at man føler at man har hatt mer kontakt med naboene sine etter at man har kunnet finne dem på tekniske, på ulike plattformer. Ja, og det har jo hver sine sider da. Kanskje kan man nå, det ser vi jo i økende grad at man oppretter type Facebook-grupper og sånne andre fora hvor man kommuniserer mer på daglig eller ukentlig basis da. Det blir jo noe helt annet enn det man, det er ikke sikkert man treffer naboen hver uke. Nei, og så kan det jo være litt ulike meninger, som vi sier her. Og hvem er det som skal ta beslutningen da, om vi skal ha et fysisk møte eller digitalt møte? Det kan jo være litt temperatur rundt det da. Det kan det være litt temperatur rundt, og det er det jo styret som tar den beslutningen. Og man krever jo da at styret tar en forsvarlig beslutning. Altså det er stilt noen krav i... loven til at styret sørger for en forsvarlig gjennomføring, at de sørger for å ha et system som sikrer at kravene i loven kan overholdes, og at man sikrer en god nok kontroll med stemmegivningen og deltakerens identitet. Så disse tingene må styret ha med seg, og de må også tenke over at hvilken beboergruppe de henvender seg til, sånn at hvis de ser at det er mange i gruppen som ikke vil ha muligheten til å følge møtet på digitale plattformer, så bør ikke styret heller beslutte at møtet skal gjennomføres digitalt. Da bør møtet gjennomføres fysisk. Og så har vi jo som vanlig noen unntak, og det er jo her også, og det betyr jo at beboerne i visse tilfeller kan kreve fysisk møte. Det kan de. Ja, og departementet har jo da foreslått at minst én av 20 andelseiere må da rett og slett kreve det. Ja. Hva tenker du om denne andelen? En tjuendedel er jo ikke egentlig så mange. Nei, og man kan nok diskutere det. Altså det er 21 eller 42. Altså, ja.
det er kanskje litt lavt, men samtidig så vil det jo bli en viktig sikkerhetsventil da. Så spørsmålet er hvor mange vriompeiser man har i boligselskapet. Ja, og dessuten så er det kanskje litt greit å gjøre seg noen erfaringer med det nye regelverket. Da. Sånn, etter hvert så går det seg antageligvis til, tenker jeg. Det tenker jeg, og det ser vi også at det var en god del kritikk før man fikk satt det i gang, men etter at mange har gjennomført det, så har de vært veldig fornøyd med det. Vi synes det har gått bra. En problemstilling som stadig kommer igjen, og det er jo en ting er jo at det er digitalt eller fysisk, men hvordan gjør man med forhåndsstemmer ved digitale møter fremover? Har departementet sagt noe om det? Ja, der fikk vi en sånn fin sånn, liten forsinkelse på lyden på deg. Altså forhåndsstemmer er jo, altså per i dag så har vi jo ikke konseptet med forhåndsstemmer. Men det ble jo innført gjennom de midlertidige reglene og er en interessant løsning da. Hvis man skal reise bort og man vet hva man vil stemme, så kan man selvfølgelig velge å gi fullmakt til en annen og stemme på ens vegne, men man kan jo også rett og slett bare følge med selv og få gitt sin egen stemme helt konkret. Det man gir avkall på er jo altså muligheten til å følge med på diskusjonen og velge et annet standpunkt på bakgrunn av det som fremkommer der. Og nettopp derfor så sier departementet at styret må vurdere det i forhold til om de vil akseptere forhåndsstemmer til en beslutning, om beslutningen er egnet til det, eller om den kan, hvis det er en veldig viktig beslutning, altså svaret kan på en måte falle ut både i den ene og den andre retningen basert på opplysninger som fremkommer i møte, så er det kanskje ikke så egnet å tillate forhåndsstemmer. Nei. Ja, ja, da har vi snakket oss gjennom regelverket sånn det er nå. Og sånn vi tror. Har du noen innspill til boligbyggelagene, hva de eventuelt bør komme med innspill nå før høringen? Jeg vet de er forespurt. Ja, og vi har jo hatt mye kommunikasjon med boligbyggelagene opp gjennom hele dette året i denne typen saker, så vi har jo allerede fått veldig mange gode innspill. Men det er klart at hvis noen brenner inne med noe, så er vi veldig interessert i å høre det nå, og i god tid før fristen går ut da, den 26. november. Så det er bare å ta kontakt. Ja, da avslutter vi vel for i dag. Det gjør vi. Si god helg. Ha det godt.